Se for dere det her. Dere på utkikk etter bobil, men dere vet ikke helt hva dere skal velge, for det et hav av muligheter der, og et hav av meninger. Nå så skal vi ta med dere på en reise og vise dere alle de 4 mest vanlige bobiltypene som er på markedet. Bli med her, så tar vi en titt. Bybobil, det I bunn og grunn en vanlig varebil, men som innredet som en helt ordinær bobil innvendig. Perfekt for dere som bor I byen, eller dere som bor der det mye ferger. Kanskje dere har lyst til å bruke bobilen I jobb. Bybobil absolutt tingen der. Som dere ser, det en helt ordinær varebil, der vi har skjært ut noen vinduer, montert innredning inni. Så det en fullverdig bobil med senger, bad, kjøkken, sofa. Alt som en stor bobil har du her, men I mindre skala. For noen kanskje det blir litt for lite, men da det jo lett å oppgradere til en halvintegrert og så videre. Bobilen såpass lett å kjøre, for de 6 meter eller 6,40. Så her har man plass til å parkere utenfor kjøpesenteret eller midt I byen. Den kommer som regel til overalt. Begge to kjører uten problem. Kona drar kanskje på en tur alene uten deg også. Det en helt perfekt bobil til alle formål. Så nå beveger vi oss videre til halvintegrert. Se der ja, der ble det byttet fort. Da har vi kommet til halvintegrert bobil. Det en type bobil der man fortsatt ser den originale Fiat-fronten, I stedet for at den bygd helt rundt. En halvintegrert bobil, den litt flott I forhold til at du har dør på begge sider fremme. Så hvis de som sitter I passasjerstolen synes det mer behagelig med egen dør, så har dere det her. Disse bobilene også får dere I alle typer sengeløsninger, med og uten senkeseng. Det veldig kjekt å vite. Og kanskje den type bobilen det blir solgt mest av på markedet. Så alt du får I større bobiler, får du også I den halvintegrerte. Og de leveres med mange forskjellige lengder også. Typiske skille på halvintegrert bobil at her bildelen, og her kommer bodelen. Når bilene ikke kommer med senkeseng, så kan du som oftest legge ned sittegruppa, og bilene leveres I begge førerkortklasser, klasse B og C1. Så om dere har egne barn, eller om dere har barnebarn, halvintegrert bobil, den løser den oppgaven lett som en plett. Så går vi over til neste bobiltype. Så har vi helintegrert bobil. Den kom der. Dette jo kanskje mange betegner som kongen av bobil. Det her jo rett og slett når den her kommer I produksjon, så kommer den som en olabil. Altså det et chassis med et ratt, og så sitter det en fyr der og kjører den inn I produksjon. Og så blir bobilen bygd rundt hele chassiset. Dere ser jo det her, fronten helbygd, du ser ikke noe originalt Fiat-detaljer eller sidedører eller forskjerm. Her alt produsert av bobilprodusenten. Og med den svære frontruta her, så har dere jo panoramautsikt. Det vil jo si at det står oppe av toppfjellet for eksempel et eller annet sted. I nærheten av kanten av fjellet så har du utsikt over hele fjøla. Romfølelsen I en helintegrert bobil blir jo også helt noe annet. For her det lik bredde inne I bilen hele veien, og så har du et dashbord som litt lengre enn det I bybobiler eller halvintegrert, men det blir du fort vant til. Så romfølelsen, helt noe annet. Senkeseng det også I helintegrerte bobiler, og det har dere her, rett over førerstolen, som vil si at når den tatt ned, så har dere fortsatt sittegruppa til disposisjon. Sengeløsninger og sånn baki, alle typer varianter. Førerkortklasse B og C1. Det som også typisk helintegrert bobil, gjerne kunder som har hatt en halvintegrert bobil, eller for så vidt en bybobil. De hopper ofte til neste steg, som da blir helintegrert. Dette på grunn av dette her med romfølelsen inni og plassen du får da når du har samme bredde hele veien inn I bobilen. Men for all del, det lov til å kjøpe stor bil med en gang. Så da går vi videre og ser på Alcove-bobil. Der kom den!
Dette er Alcove-bil. Som dere ser her, så er det en vanlig Fiat Front, dører på hver side, men se opp. Her har dere Alcoven, eller vi sier også Elvis-sveis, noen av oss. Du ser jo den flotte sveisen han har fremme der. Her har dere en svær dobbeltseng rett over førerruta, som gjør at plassen inne i bilen blir enorm, for du har flyttet en stor seng over der. Så her er det bedre gullplass, det er større romfølelse, du har flere løsninger med enten køyer eller dobbeltseng bak. Og så er de gjerne registrert for flere enn 4, kanskje 5 eller 6 også. Jeg har vært borti at noen er registrert for 7 også, men det er ikke så ofte lenger. Bilene kommer med forskjellige typer planløsninger, som nevnt, med 2 enkle senger, køyer, tverrstilt seng bak, og da kommer de også i ulike lengder. Her har vi jo en for så vidt stor bil med bogey, så den her er over 8 meter. Men det her er den perfekte bobilen for dere som er aktive, barnefamilier, dere som holder på med motorcross, bilcross, kanskje dere holder på med hester eller hunder. Alcove egner seg til absolutt alt. Så dette her er en flott bobil, men det blir kanskje ikke solgt like mye av den som de andre løsningene vi har. Men Alcove finnes der, og det er ofte at forhandlerne har det inne titt og ofte. Så Alcove, bra alternativ. Da begynner vi å se på de innvendige løsningene. Her er det 2 enkle senger, som kan gjøres om til en hel dobbeltseng om man vil. Fortsatt sammen her oppe, så hvis dere er glad i å holde hverandre i hendene fortsatt, så er det mulig her. Man har hvert sitt sidevindu, og så er det jo veldig deilig for dere som er glad i ekstra god plass. Og så henger det ofte sammen at her er det stort lasterom. Da går vi videre til neste løsning. Da var vi en bobil med 2 helt adskilte 2 enkle senger, og så har vi et flott bad på tvers bak i bilen. Da går vi til neste igjen. Da var vi i midtstilt dobbeltseng, eller QB Queensbed. Stor dobbeltseng, man kan gå på hver side av senga, og så er det ofte et hengeskap på hver side til hver person. Da går vi til neste. Da var vi i bybobil. Den varianten her har 2 enkle senger, som kan gjøres om til en stor dobbeltseng. Og hvem sier at det ikke er god nok plass i en bybobil? Ikke jeg i hvert fall. Modellene finnes med flere sengevarianter, og det beste av alt, på morgenen, så kan du våkne opp med verdens beste utsikt om du vil. Da ser vi på neste. Og her har vi senkesenga i en typisk bobil. Stor plass, og her kan dyner og puter og alt ligge klart hele tida. Det er ikke noe problem å ha med seg gjester her. Så det neste vi ser på nå, det er litt viktige ting som er greit å få med seg når du skal velge bobil. Av litt tekniske løsninger og andre løsninger. La oss ta en titt. Og nå skal vi se i et stort lasterom. Ja. Hvor er du? Hvor er du hen? Der var du. Det her er et stort lasterom. Nå kan vi gå videre og se på et nytt lasterom. Veldig lite. Mellomstort. Og veldig stort. Og nå tar vi en titt på varmeanleggene i bobilene. Følg med her. Da har vi kommet til Trumavarmer. Trumavarmer, det er en luftbåren varmeapparat, som er en kombivarmer. Der er både varmeren og varmtvannsberederen i ett. Og den blåser varmluft i dyser flere forskjellige steder i bilen. Den går både på strøm og gass, eller diesel. Det kommer litt an på variantene som er i dem. Fungerer bra hele året. Da tar vi neste. Da er vi kommet til vannbåren varme. Det varmesystemet det heter ALDE, og det er rett og slett vannvarme som blir sirkulert rundt i hele bobilen. Dette er spesielt god varme for de som elsker å helårscampe, og er vel det som er å betrakte som den beste varmeren i en bobil. Også en kombivarmer, varmer og varmtvannsbereder i ett. Som dere ser på røret her, så går disse røret her med konvektorer 360 grader rundt inni bobilen. Men jeg skal vise dere inne hvordan det her er så unikt. Følg med nå. Her kommer alden opp, og inni her sirkulerer det varme vannet rundt inni hele bilen.
Og hvis vi ser her, så er det en plate på veggen, bak her putene skal være. Og bak her kommer varmen opp. Kald luft blir byttet med varm luft, som gjør at det blir en god sirkulering, og ikke så rå luft. Men det som er veldig viktig, det er å ikke tildekke de spaltene rundt omkring i bilen, så varmen ikke kommer opp. Og da går vi over til et kjøligere tema. Alle har vel opplevd en varm bil på sommeren, og tenker at bobilen nå blir gørvarm. Vel, her har vi et klimaanlegg som kjøler ned hele bobilen ved hjelp av en fjernkontroll. Så inneklimaet her på sommeren kan bli helt fantastisk. Og nå går vi videre til et veldig viktig tema, nemlig TV-løsninger. Da har vi kommet til de forskjellige TV-løsningene. Og i bobilen så er det mange løsninger, akkurat som det du har hjemme. Her står jeg holder i en parabol, som vil si at du får TV-signaler via en satellitt. Og da får du norske TV-kanaler flere steder i Europa. Veldig kjekk. Og så har vi den flotte Riks-TV-antenna. Her må du ha et Riks-TV-abonnement hvis du skal ha mer inn enn NRK. Kan vi dra ut dem for å få enda bedre signaler. Og så har vi noe som er veldig i vinden om dagen, og det er jo streaming. Her har vi en liten stikk som kan gjøre en dum TV til en smart TV. Bare stikk inn en USB, så har du innebygd Chromecast i den her. Eller så kan man ha en løs Apple TV eller en Chromecast koblet til TV-en. Så kan dere sitte og streame i bobilen via 4G på telefonen eller et mobilt bredbånd. Så TV er ikke noe problem i bobilen. Da gjenstår det å si takk for at dere så på den videoen her. Og gå gjerne inn på YouTube og abonner på kanalen vår. Og gi oss gjerne en tommel opp hvis dere synes dette var bra. Vi ses!